Alright, så skal jeg spille en sang som heter Growing Up. Den handler om... ja, det var noe vi fant ut etter hvert, som jeg antok egentlig, jeg skjønte etter hvert, for det var ganske logisk. Men det var så merkelig, for at når jeg var liten, så hadde du liksom, du har forskjellige typer i klassen, ikke sant? Så har du noen skikkelig ugangskråker, og du har folk som er supergenerte, eller det er forskjellige typer da. Men når jeg tenkte voksne, så tenkte jeg at alle voksne var like, de var sånn anstendige og ordentlig oppførte seg, og de hadde selvtillit, og de var ikke genert, og de bare kunne på, og alt var perfekt. Men så skjønte jeg etter hvert at det er det samme, at du er jo de personlighetene i klassen. Ja, de forandrer seg litt, men de er jo fortsatt de samme folka, når de er voksne. Så det skjønte jeg ikke da, tenkte ikke over det. Jeg tenkte alle voksne var liksom på stell, da. Men det, ja. Så da, det var det som gikk opp en tanke der, da. Og da tenkte jeg låta her, da. Og den lagde jeg lenge for lengst, altså, men... Og den har jeg spilt med fatteren også, vi husker vi lagde den. Jeg lagde vel en låta her. Jeg sier det, jeg har kanskje en annen låte. Ja, ja. Men i hvert fall den har fått en ny drakt nå, så det er det jeg er litt spent på. Jeg har aldri spilt den sånn som det her før. Så nå er jeg litt spent på hvordan det skal gå. There are things.